millioner. Ok, folkens. Jeg har et spørsmål. Skal jeg begynne med YouTube, eller skal jeg ikke begynne med YouTube? Det er mange på media som har sagt Ole Johannes, du må begynne med YouTube, du må begynne med YouTube i kyllingkostyme og alt, så er det for at jeg elsker kylling. Men jeg er veldig usikker. Jeg har 2 YouTubere i klassen. Jeg har en YouTuber-søster, og ja, hva søren er det jeg på vennene? Pass på håndbevegelsene, ikke sant, Nila? Jeg er veldig klein foran kamera, eller jeg kan bli veldig klein foran kamera. Ja, jeg vurderer å begynne med YouTube, unnskyld håret. Men jeg vurderer å begynne med YouTube. Jeg vurderer å faktisk sette meg opp og bare gjøre noe meningsfullt. Jeg driver en Cæsar-blogg. Jeg heller egentlig på meg ganske masse, men jeg vil også drive på med dette. Jeg liker film og TV og sånne ting, så jeg vil bare fortsette å utvikle meg innen film og TV. Og derfor synes jeg at det kanskje er en god ting å begynne med YouTube. Jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre og sånne ting. Jeg vet at det kan bli veldig klein foran kamera, men kanskje jeg utvikler noe stort etter hvert. Jeg vet ikke. Jeg vil masse da, men jeg må bare finne en måte å nå mine mål på. Så da tenker jeg at YouTube kanskje er en god mulighet. Jeg vet jeg har folk som vil jeg skal gjøre det, og folk som vil at jeg ikke skal gjøre det. Men jeg tror at dette er en ting som jeg kan drive på med hvis jeg virkelig brenner for det, og faktisk ikke bryr meg om hva alle andre mener, for at jeg er veldig flink til å bry meg om hva folk mener. Jeg skal drite i hva folk sier, så da er spørsmålet egentlig, vil du at jeg skal begynne med YouTube? Kommer du til å følge med? Kommer jeg til å ha et publikum å snakke til? Det er liksom det som er tingen. Så ja, skal jeg eller skal jeg ikke? Det er det store spørsmålet. Og jeg kommer sikkert ikke til å like denne videoen etter jeg har laget den. Men jeg må bare bli vant med det og faktisk ja. God. Det er hardt å være YouTuber, men jeg forstår ikke at du greier det. Ja, men hallo. Nei, det er bare jeg som lærer meg. Så folkens, YouTube eller ikke YouTube? Det er det store spørsmålet i dagens video.